Når jeg jobba i Nav, så holdt jeg hundrevis av økonomikurs for folk som gjerne hadde dårlig økonomi. Da jeg ba dem sette opp hvor mye de trodde de kunne spare hver måned, så kom det ganske puslete forslag. Så derfor så kom jeg på noe lurt. Velkommen til millionkonkurransen! Så, du tror du kan spare? Den som sparer mest i løpet av ett år, den vinner, og det kan bli deg! Ok, om dette her en konkurranse, så kunne deltakerne komme på ting de kunne spare inn likevel. Kanskje noen hundrelapper på mat, noen hundrelapper på gå, i stedet for å ta buss. Og etter hvert som konkurransen hardna til, kom deltakerne på kursene mine plutselig med stadig mer vågale forslag. Og en foreslo å flytte hjem til kjelleren til foreldrene, og en annen foreslo å selge bilen, og en tredje å leve på knekkebrød og spaghetti i et helt år. Selv om du ikke er med i et reality-show, så er du faktisk med i en konkurranse. Men den eneste konkurrenten er deg selv. Derfor er det kun du som kan spenne kråkefot på deg selv når du forsøker å vinne den. For millionkonkurransen, den finnes jo ikke. Eller gjør den kanskje det? Det skal du finne ut av litt senere. Strøm er jo fascinerende, og det er et godt eksempel på en vare som vi alle må ha, men som er helt lik, uansett hvem vi kjøper den fra. Det er ikke akkurat sånn at strømmen blir varmere bare fordi om vi kjøper den fra et dyrere strømselskap. Sånn er det også med lån. For penger er også en vare, og penger er penger. Den store forskjellen er hvor mye en bank tar for å låne de her pengene til det. Likevel så er det alt for mange som er for trofast mot banken og forsikringsselskapet sitt. Akkurat det kan koste det dyrt. Sigurd har utbetalt 32 000 kroner i måneden, men han har 40 000 i utgifter i måneden. Det vil si at han går i minus 8 000 hver eneste måned, og for å dekke dette underskuddet så bruker han kreditkortet. Men det er bare ett problem. Sigurd har veldig dyre avtaler. Når jeg tar et enkelt søk på internett, så finner jeg ut han kan få akkurat samme varer og tjenester, bare mye rimeligere. Her har jeg gått gjennom punkt for punkt og funnet den billigste leverandøren. Her ser vi at Sigurd faktisk betaler over 4500 kroner for mye hver eneste måned. Og det er jo omtrent som å kaste penger. Akkurat sånn som det her. Uff, dette her føltes helt feil. I minikurset så viser jeg det hvordan du kan bytte både bank, forsikring, strøm, mobiltelefon og andre faste kostnader. Men først så skal jeg vise deg ett konkret eksempel. Da går vi inn på en side som heter strømpris.no eller strompris.no. Vi skriver hvilken kommune vi bor i, og det kan da være Oslo som et eksempel. Årlige strømforbruk. Det er ikke så veldig viktig akkurat nå, men 16 000 kWh er det som er normalt å bruke i strøm i løpet av et års tid, kanskje. Da trykker vi på sjekk prisene, og da kommer alle prisene opp på alle strømselskap i Norge. Nå skal vi ikke finne ut hva som er billigst og best og alt dette her nå. Nå skal vi kun vise hvordan du kan bytte. Da går vi på den som ligger øverst her nå, GNP Energy. Trykker på det som står her, les mer og bestill. Da kommer det opp et nytt, ja, noen nye tall her.
Vi bryr oss ikke så hardt om det heller, men bla litt lenger ned, så ser vi, ok, her står det bestill. Trykker på den, da kommer vi inn på en ny side der det ber om at du kan få, hvis du skriver ned posten din, så får du kopi av pristilbudet. Akkurat nå så skal jeg ikke gjøre det, jeg skal bare bytte strømselskap, og trykker da på nei takk, ta meg til strømselskapet. Trykker på til bestilling, og da kommer jeg inn på siden til strømleverandøren. Jeg trykker på bytt til GNP Energi, og fyller inn mobilnummeret mitt. Og neste, da har de funnet ut, basert sikkert på telefonregistret, adressen min, fødselsdato kanskje. Og så er det å fylle ut e-postadressen, og så husk på at det står «Jeg ønsker e-postfaktura». Det aller siste du må gjøre er å gå i strømboksen din for å måle av strømmåleren din. Tast inn det tallet, og bom, så har du skiftet strømleverandør. Ok, da har Sigurd faktisk lært seg å være utro. Og det sparer han en del penger på. Men husker dere hva som var det egentlige målet til Sigurd? Jo, det var å tenke mindre på penger. Og for å få til det, så må han gjøre mest mulig av økonomien sin automatisert. 12 ganger i året så får Sigurd regninger på lån, forsikring, strøm, internett og mobiltelefon. Det er faktisk 60 regninger i året. Men han vet jo hvor mye dette her blir sånn cirka hver måned. Derfor så kan han like så godt gjøre de her handlingene automatisk. Et av de viktigste tiltakene for å skaffe seg kontroll og oversikt over økonomien sin, det er også å opprette avtalegiro i nettbanken. Jeg skal vise deg hvordan du oppretter en avtalegiro i DNB. Det kan hende det ser litt annerledes ut i din bank. Da kan du søke på avtalegiro nettbanken din og få hjelp der, eller ringe banken så de gjør det for deg, eller forklare deg hvordan du kan gjøre det. Finn så en regning fra den du vil opprette avtalegiro for. Du trenger kontonummer og KID-nummer. Logg inn i banken på vanlig måte, klikk på daglig bank og lån, og velg avtalegiro og e-faktura. Så klikker du på opprett ny avtale. Du kan søke på navnet eller kontonummeret, og her søker jeg på OBOS, og trykker deretter neste. OBOS har mange kontoer, så jeg sjekker regningen og velger riktig kontonummer, og trykker neste. Så taster inn KID-nummeret fra regningen. Velger beløpsgrense, så bør det være omtrent det dobbelte av en vanlig regning. Jeg velger hvilken konto avtalegiroen skal trekkes fra, og velger godkjenn avtale. Og da er det gjort. Og når alle regningene er lagt inn på avtalegiro, da kan man jo faktisk gjøre akkurat det her. Og i motsetning til i stad, hvor jeg kastet penger, så føltes faktisk det her ganske så godt. Men vent litt. Jeg sa jo at Sigurd har litt problem med impulskontrollen. Hva hvis han har dratt kortet litt for mange ganger, slik at det ikke er nok penger til å dekke de faste utgiftene? Det skal vi snakke mer om neste gang.